Ja, det är juledagen och vi ska ha vår sista träckning i Advent sin julekalender. Det har varit artigt att ha så här lukonger kvar dag och många av dere har varit flink till att öppna luk och tippa. Och de flesta har svarat rätt. Kan gärna vara lätt, men det ska inte vara så vanskelig allt heller. Juldagen jeg bruker for min del til å lese litt bok, blant annet kan jeg anbefale her av Sogne Hongseth, den lokale forfatteren vår, som har skrevet en bok om strømmafian i Norge, anbefales på det varmeste. Vi skal trekke, og årets siste trekking, det var 89 stykker som var med, og vi trykker, det var 85 som vann. Nummer 85 har vunnet. Og det de har vunnet, det er et års abonnement på Nordvestnytt. Og nummer 85, det er du det, Øyvind Grøvdal. Du har vunnet års abonnement da på Nordvestnytt. Godt gjort. God jul til deg også, og god jul til alle andre lesere våre og de som følger oss på nett. NVNytt.no, vi er oppe. Vi er 24-7 selvfølgelig. Og de som ikke har ordnet noen abonnement på Nordvestnytt, sørg for å få noen litt abonnement nå på nyåret. Nå skal vi ha litt juleferie, så derfor så sier jeg fortsatt god jul til alle sammen. Takk til alle som har vært med i julekalenderen, og jeg vil ønske dere også et riktig godt nytt år.